Andreas Torkelsen, Eugene var en prøve, sa du. Hvordan står du i sesongforberedelsene dine? Det jo EM som målet, har jeg forstått. Ja, det EM er selvfølgelig hovedmålet, men Bislett i morgen blir spennende. Fikk en grei start i Eugene, og gleder meg til morgen. Du har Norgesrekorden fra Bislett, langt tilbake som i 2006, men er du i nærheten av de lengdene nå, tror du? Det blir spennende å se. Vi har jo, som sagt, ikke fått gjort så mye enda i sesongen, men det blir spennende å se hvor nivået blir liggende. Jeg har fått med meg at du har blitt sterkere. Er det på grunn av at du har unngått skader i vinter, eller? Jeg har hatt en bra vinter, lite skader og sånn, og da får man gjennomført treninger. Det er liksom det vi er avhengig av. Mens fysisk er på en måte pluss minus på det det skal ligge på. Det er en tøff konkurranse, virker det som, både EM og OL-vinner. Kanskje ikke OL og VM-vinner er det vel her på stedet? Ja, altså de har samlet det beste feltet som er mulig per dags dato, og det er vi ganske vant til med Bislett Games, at det er stiller, alle de beste stiller, så det blir tøft. Og så er det kanskje en del ukjente for friidrettsfolk som dukker opp fra Egypt som kaster langt. Skremmer det deg at... Nei, det var moro at han kastet så langt. Det blir spennende å se han kaster i morgen. Som sagt, vi har et sterkt felt i morgen, så det blir gøy.